For 18 år gamle Jarand var dagens oppstart på Johan Castberg svært viktig. Platearbeideren inne i sitt første år som lærling ved Kværner på Stord. Milliardskipet betyr sikker jobb i fremtiden. Nei, jeg tenker at det blir veldig spennende å ta en del av det. Bli med på det. Da får jeg meg til å føle meg veldig bra, fordi da vet jeg at jeg har jobb, altså så lenge jeg gjør det bra her, så vet jeg at jeg har jobb fremover. Platearbeiderlærlingen oppvokst like ved verftet. For ham ble det derfor et naturlig yrkesvalg. Nei, det har jo vært kjekt å sitte ned, bare sitte rett ned på Kværner og se alle disse store plattformene og skipene som kommer steilene forbi. Kom inn her. Jeg synes det veldig kjekt. Du får jo lære mye forskjellig, egentlig. Hva består dagen av? Nei, akkurat nå, denne veken, består det mye av å bare sette sammen store prosjekt. Bare begynne å gjøre klart til Johan Castberg-prosjektet. Hvert år tar Kværner på Stord imot mellom 30 og 40 lærlinger. For verftet de et viktig tilskudd og helt nødvendig. Ja, lærlingene er viktige for oss. Det sikrer tilførsel av ny fagkompetanse som helt avhengig av for å kunne gjennomføre disse prosjektene våre. I tillegg så ser vi at lærlingene vi tar inn, det mye flinke ungdom. Vi veldig stolte av dem. Det en myte da, som gjerne noen tenker om at ungdommene de er litt sløvere og sånt. Vi ser at de står på, går på med frist mot, og jeg vil faktisk også den gruppen hos oss som har aller lavest fravær av alle som jobber i bedriften. Så vi veldig stolte av lærlingene våre.